The Arctic Circle cuts through these waters, where jagged mountains rise straight from the sea and small wooden houses cling to the rocky shore. Here, storms arrive without warning, and winters stretch into endless nights. Yet, against all odds, families have lived in the Lofoten Islands for centuries, building homes that lean on each other as tightly as the people inside them. From the bright red fishing cabins called Rorbuer to the weather-worn wharves, every structure tells of a life shaped by wind, salt, and the sea. Interiors here are born from survival, but also from color and light, a way of pushing back the long dark. Hi, I'm Julia Romagnoli, and in this new step of our Scandinavian tour, we've come north to the Lofoten Islands. With me again is Linda Hansen, who will help us understand how these homes, wooden planks on stilts, painted in vivid colors, warmed by stoves and filled with simple but ingenious furniture, tell the story of a community living between sea and sky. Takk, Julia. For meg det en glede å være guide her. Lofoten et av Norges mest unike steder. Rått, hardt, men også utrolig vakkert. Husene små festninger mot kulden, men samtidig full av varme og stolthet. Jeg glad for å kunne dele dette med deg. Linda, arriving here feels completely different from Rose. The houses are smaller, closer to the sea, and painted in strong reds and yellows. What makes Lofoten's domestic life so distinct? Alt starter med fiske. I århundrer var skreien fra Lofoten livsnerven, ikke bare for Norge, men også for store deler av Europa. Familier bygde rorbuer, små hytter på påler, slik at fiskerne kunne bo rett ved havna. Den røde malingen var praktisk, laget av oker blandet med tran, billig og slitesterk. Senere kom gult og hvitt, som symboler på velstand. Inne var hyttene svært enkle, tregulv, små vinduer for å holde på varmen og en ovn i midten. Men de var også laget for fellesskap. Men delte ofte en hytte i fiskesesongen, sov i køyesenger og spiste sammen ved langbord. Dette fellesskapet formet interiørene, lite komfort, men sterke bånd. So the architecture is not only about resisting the elements, but about supporting a lifestyle built on fishing and solidarity. Even the colors we see outside tell us about resources and identity. Nettopp. I Lofoten var ingenting til pynt, hver bjelke, hver vegg, hver farge kom fra nødvendighet. Likevel skapte alt sammen en skjønnhet som fortsatt definerer øyene. Walking along the waterfront, the facades here are striking. Wooden cabins rise on stilts above the tide, their walls painted in deep red, their roofs steeped to shed snow. The sea laps right beneath them, and I can almost imagine the boats pulling in, nets heavy with cod. Linda, why were homes here built so close to the water? Fordi nærheten til havet var selve overlevelsen. Fiskerne måtte ut ved daggry og tilbake ved skumring, ofte i brutalt vær. Å ha hytte rett ved sjøen sparte både tid og krefter. Pålene holdt husene trygge fra flo og storm, og båtene kunne legges rett under. Veggene ble skjærebredd eller malt med tranbasert maling som beskyttet treverket mot salt og fukt. De bratte takene hindret snø fra å tinge ned konstruksjonen, og de små vinduene minimerte varmetap. Men selv i alt det praktiske satte folk sitt preg, blåmalte skodder, utskårne dører med initialer, og noen ganger et skilt med fiskesymbol, et tegn på husets rolle i fiske. So even the exteriors tell us about both struggle and pride. The colors weren't just aesthetic, they carried meaning. Red as common survival, yellow and white as markers of prosperity. I imagine these facades must have looked like beacons in the long winters, especially against the gray of sea and sky. Det stemmer. En rad med røde rorbuer mot snø og hav var et tegn på liv, et samfunn som sto sammen mot Arktis. Og bak disse enkle fasadene fant man interiører som, selv om de var små, var fulle av varme, farger og utholdenhet. Dit bør vi gå neste gang. Crossing into a Lofoten cabin, the first impression is modest but welcoming. The entry is narrow, with hooks for coats, boots lined up, and often the faint smell of dried fish lingering in the air. Linda, what role did this entrance play in such harsh conditions? Inngangen var alltid praktisk. Folk kom inn våte, med snø på støvlene, ofte fiskeskjell på klærne. En liten forstue fungerte som buffer. Den holdt kulden ute og ga plass til å tørke klær og legge fra seg redskaper før man gikk inn i hovedrommet. Lukten av fisk var uunngåelig, så familier hang urter eller la einekvister i boller for å friske opp luften. Selv i de enkleste hyttene fantes et snev av varme, et vevd teppe ved døra, en malt benk til å sitte på når man tok av seg støvlene. Disse detaljene viste stolthet, selv i et liv med konstant slit. So the entrance wasn't about grandeur, but about survival, yet families still found ways to humanize it.
a painted bench, a rug, herbs for freshness. Small gestures that made the space welcoming. And once inside, everything seems to lead toward the central hearth. Ja, for i Lofoten var varme den ekte luksusen. Inngangen var et filter, men hjertet i huset var alltid ovnen. Det var der familielivet startet. Stepping into the main room, I see a low wooden table at the center, benches along the walls, and the stove glowing in the corner. There's little furniture, but every piece seems chosen with care. Linda, how did these living spaces shape daily life in Lofoten? Dette var rommet der alt skjedde. Spising, samtaler, reparasjon av garn, og til og med soving om vinteren når soverommene var for kalde. Møblene var enkle, benker, krakker og et solid bord, ofte håndlaget. Veggene var panelt i furu eller gran, noen ganger malt hvite eller lyseblå for å fange det lille dagslyset som fantes. Puter var dekket med ull eller seierskinn og ga komfort mot kulden. Ovnen var ikke bare for varme, men også for matlaging, så livet samlet seg rundt den. Gjestfriheten sto sterkt her, selv i små hytter var det alltid plass til å tilby en skål med fiskesuppe eller en kopp kaffe. Disse interiørene lærte utholdenhet, men også raushet. So the living room was not just multifunctional, it was communal, a stage for survival, but also for warmth. The wool cushions, the blue painted walls, the glow of the stove. These details show how even in hard conditions, people made their homes welcoming. Linda, were there any rituals or habits that made this space feel even more special? Ja. Familier pyntet ofte med det havet ga dem, skjell, rekved, og noen ganger tørket fisk som et tegn på stolthet. På søndager ble kaffen servert i malte kopper som var reservert for gjester, og kvinner la vevde løpere på bordet. Slike detaljer kan virke små, men i et så hardt klima ga de verdighet. Det sa, dette er ikke bare overlevelse, dette er et hjem. Moving to the kitchen, I noticed shelves filled with jars, dried fish hanging overhead, and cast iron pots by the stove. The space feels compact but alive with activity. Linda, how were these kitchens designed for life in the islands? Kjøkkenene i Lofoten var beskjedne, ofte en del av stuen eller et lite tilbygg. Oppbevaring var avgjørende fordi vintrene var lange og forsyningene måtte vare. Fisk ble tørket på gjell ute, deretter lagret i sekker eller tønner inne. Poteter, rotgrønnsaker og mel ble holdt i trekasser eller kjellere under huset. Redskapene var enkle, tunge gryter, tresleiver, kniver alltid for hånden. Måltidene var kollektive, ofte spist fra en felles gryte på bordet. Fisksuppe, tørrfisk og rugbrød var basis. Selv det minste kjøkken bar lukten av tørrfisk, grunnlaget for både økonomien og dietten i Lofoten. So the kitchen was both pantry and workshop, a place where survival and culture met. I notice how functional everything is. No decorative cabinets, but open shelves, jars, and hooks that make every item visible. Linda, how did families use this space during the day? Det var en rytme. Kvinnene lager maten tidlig, mennene kom hjem fra sjøen, og familien samlet seg rundt gryta. Barna hjalp til med oppgaver, som å skrelle poteter eller røre suppa. Kjøkkenet var også et læringssted, oppskrifter, ferdigheter og tradisjoner ble overført fra generasjon til generasjon. Selv i dag beholder mange Lofothjem den enkelheten, et trebord, åpne hyller og alltid lukten av fisk og kaffe. The bedroom here is small, a wooden bed with a thick quilt, a chest at the foot, and hardly any decoration. Light enters through a narrow window, and I see sheepskins laid over the floor. Linda, how did families arrange their sleeping spaces in these cabins? Privatlivet var begrenset. I fiskeryttene delte flere, men ofte samme rom, med keiesenger langs veggen. I familiene så foreldrene i et rom, barna i et annet, ofte flere samme seng for varme. Møblene var håndlaget, senger med høye sider for å holde på varmen, kister for sengetøy, og diner fylt med ull eller fjær. Vinduer ble holdt små for å bevare varmen, og skodder ble lukket om natten. Fargene var nøytrale, kalkede vegger, enkelt treverk, fordi rommene var for hvile, ikke for å vise frem. Det viktigste var isolasjon, tunge gardiner, seierskinn og tykke tepper. Søvn her handlet like mye om overlevelse som om komfort. So while we might think of bedrooms as private sanctuaries, here they were collective, shaped by climate more than by choice. The narrow windows, heavy curtains, and shared beds tell us how families relied on closeness to endure the cold. Linda, did people add any touches of beauty to these austere rooms? Ja. Kvinnene broderte ofte putevar eller la fargerike vevde tepper på sengene, gjerne i rødt eller blått, for å lyse opp rommet. Religiøse ikoner eller små bildehang over sengene og ga en følelse av beskyttelse.
Selv i nøkterne rom var det alltid et ønske om å gjøre det menneskelig, ikke bare funksjonelt. Now, looking for a bathroom, I realize there isn't one in the traditional sense. Linda, how did people in Lofoten manage water, bathing, and hygiene in these conditions? Fram til ganske nylig hadde de fleste hytter ingen bad. Vannet kom fra brønner eller ble samlet fra smeltet snø. Vasken foregikk i trebaljer, ofte på kjøkkenet nær ovnen der det var varmt. Familiene badet etter tur i samme kam med oppvarmet vann. For fiskerne i sesongen var hygienen enkel, en rask vask av ansikt og hender, fordi livet var for krevende. Utedoene var enkle, ofte plassert på berg eller over sjøen. Likevel var renslighet en sterk verdi. Familien la vekt på håndvask før måltider, tørre klær og orden i hjemmet. So even without modern bathrooms, the culture of cleanliness was deeply rooted. It reminds me how necessity drives design. A wooden basin becomes central, an outhouse over the rocks becomes practical, and rituals of washing become cultural anchors. Linda, how have modern Lofoten homes transformed this tradition? I dag badene moderne, men forholdet til vannet det samme. Familiene holder fortsatt på kveldsbadet, ofte i badstuer eller stamp utenfor huset. Vannkulturen ikke bare fysisk, men sosial, og samles i varme etter en dag i kulden. Så selv om formen har endret seg, har verdien bestått. Vann som fornyelse, som balanse, som liv. As I look around these cabins, I see wood everywhere. Floors, walls, ceilings, even furniture. But it doesn't feel monotonous. Some planks are darkened by smoke. Others still show fresh pine grain. And textiles add splashes of color. Linda, how did materials and colors define Lofoten interiors? Tre var ryggraden, furu og gran fra de lokale skogene, noen ganger rekved båret inn fra havet. Veggene ble ofte stående ubehandlet eller skjæret for å beskytte mot fukt. Inne ble treverk ofte kalket eller malt lyst for å gjøre rommene klarere i de mørke vintrene. Fargene kom mest fra tekstiler, vevde ulltepper i striper av rødt, blått eller grønt, puter med seierskinn, og noen ganger håndvevde matter. Lyset var knapt, så stearinlys og oljelamper skapte en varm glød mot disse naturlige tonene. Teksturene var like viktige som fargene, rud treplanker under føttene, myk ull på benkene, glatte leirkrukker på hyllene. Alt sammen balanserte det praktiske med varmen. So the beauty here comes not from elaborate decoration, but from texture and contrast. Rough beams beside soft sheepskin, dark tarred walls beside bright wool. Even in such simple materials, there is richness. Linda, were there any particular decorative touches that families cherished? Ja. Mange hjem hadde håndmalte kister, ofte i rødt eller grønt, med blomster eller geometriske mønstre. De ble brukt til klær og sengetøy, men var også et symbol på stolthet. Gardiner, når de fantes, var håndlaget med blonde eller broderi, selv i små hytter. Slike detaljer ga glede og minnet familiene om at livet kunne være vakkert, selv i tøffe omgivelser. Every space here feels purposeful, but also social. I imagine evenings with the stove burning, the family gathered around, the room filled with voices. Linda, what daily rituals made these homes truly alive? Livsrytmen fulgte havet, men dro ut ved daggry, kvinnene styrte hjemmet, og kveldene var tiden for å samles. Middagen ble spist sammen, ofte fiskesuppe eller brød. Etterpå ble garn reparert, klær sydd, og historier fortalt i lampelyset. Søndager var spesielle, huset ble vasket, nye duker lagt på bordet, og naboer kunne komme innom for kaffe. Gjestfriheten var sterk, selv i fattige hjem ble gjester tilbudt mat og varme. Åndelige ritualer var også viktige, en bibel på kisten, bønner før måltidene, salmer sunget om kvelden. Disse vanene ga orden og trygghet, og gjorde huset til mer enn et li, det ble en egen verden. So daily life was not fragmented. Work, faith, and community all happened inside the same walls. Even simple actions, serving coffee in decorated cups, singing by the stove, became rituals that defined identity. Linda, do some of these traditions still survive today? Ja, mange lever videre. Familier samles fortsatt rundt bordet til måltider, kaffe serveres fortsatt med stolthet, og gjestfriheten regnes fortsatt som hellig i nord. Det moderne livet har endret redskapene, men ikke verdiene. Lofothjem fortsatt steder av varmen måles i hvordan du tar imot andre. Outside, I noticed small fenced gardens beside some cabins, with herbs and hardy flowers growing despite the harsh climate. Beyond them, racks of drying cod stretch toward the sea. Linda, how do outdoor spaces complete the life of these homes? Det mest ikoniske gjelden, trestativet for å tørke fisk.
Det var ikke bare et redskap, men en del av landskapet. Husene ble ofte bygd rett ved siden av dem. Hagene var beskjedne, vanligvis urter som persille eller dill, og noen ganger poteter. Blomster som ringblomster eller geranier ble satt i trekasser og ga farge mot grått tre og stein. Gårdsrom var sjeldne, men den åpne plassen ble brukt til lagring, båter, garn, tønner. Havet var den virkelige forlengelsen av hjemmet, spiskammer, arbeidsplass og vei. Hvert hus var vendt mot sjøen, fordi overlevelse avhang av den. So, unlike Mediterranean homes where courtyards are for leisure, here the exterior was about necessity. But even so, families found ways to add beauty with flowers and herbs. Linda, how do modern families in Lofoten treat their outdoor spaces today? De holder samme balanse. Hagene er større nå, ofte med grønnsaker og drivhus, men fiskegjellene dominerer fortsatt kysten. Balkonger og terrasser bygges for å nyte midnattssolen. Og blomster er fortsatt viktige, sterke farger mot det barske landskapet gir glede. Naturen er aldri bare pynt her, den er alltid en del av hverdagen. Here in Lofoten, every house feels like a conversation between sea and land, between hardship and pride. Wooden walls blackened by time, sheepskin on benches, fish drying outside. Each detail is proof of how people turn survival into culture. These are homes that may appear simple, but they carry centuries of wisdom about how to live with climate, community, and dignity. AS vi close til chapter. Yvonne to thank Linda Hansen once again for guiding us with warmth and insight, showing us how interiors in Lofoten are not just shelters, but mirrors a resilience and generosity. Our Scandinavian journey continues, but now it takes us in a very different direction. From the rugged islands of the north, we will move to the capital, Oslo. There, we will see how most Norwegians live today, in apartments and houses that balance tradition with modern design, proving that even in a city, the spirit of Scandinavian living endures.